personne. Jeg satte på absolutt musikk 28. Jeg spiller Snake på mobilen. Helvete! Jeg dør i Snake. Jeg sjekker meldinger. Her en fra Edderkoppen. Masse bokstaver uten et jævla mellomrom. J-G-K-M. Helvete. Mona! Hvem vil blive set og elsket? Hæ? Det handler om at blive set og elsket. Drit i det. Du vet de meldingene vi trodde var lommeteksting. Du må bare tenke som en ungdom på 90-tallet. Du var sikkert for rar til å ha mobilda. Men på den tida var det bare plass til 160 tegn i en melding. Så hvert mellomrom og bokstav måtte brukes med omhu. Jeg kommer og tar deg. Din tid i rampelyset er over. Nå er det min tur. Du har stått på denne scenen for siste gang. Kos og klemmes. Sendt 10. desember 1999. To uger, før nogen vidste, at Sofia skulle arve blodnæsserne. Af en, som ville blive set og elsket. Skal jeg se dig, hvem som jeg var som helst for at blive set og elsket?